Spanien insgeheim. Ja. Ja, så bra det var, master. Tack. Ja. Jag har ju varit här hela tiden, okej, nej. Hur ska vi hoppa då? Hela downtown. Brann. Ja, ja, okej. Nej, ja, det är lite kul, ass. Det är grejt. Oj, det var, sorry, det var, nej. Han tar upp mig. Best meat wars house, fy fan. Men, du bare må på gang. Men, ok. Ok. I am the best. And I will show you with the spank. How it's done with the spank. Fan, kap her. Hoppa du vekk, du faen, du hoppa. Ja, ja. Du nå der, så færre bare videre, altså. Ja, men du kan hoppa, det liksom sånn to hus. Det sånn to hus, så kan vi ta det. Jeg tar det fire hver hus, så kan vi ha. Finne husene her inne i luften, så... Ja, greit. Fikk dere mye om det er den andre land her, eller? Det så jeg faktisk ikke etter. Ja. Fikk du hørt? Kenneth, Mr. Super Tactician. Nei, jeg var så fokusert på å bare koppe meg land og finne meg våpen. Du har plukket opp en sniper. Nei, faen, det er en lang pokkersport. Det er dere recon-skiten nå, da. Jeg hører jo en sånn. Ja, jeg hører det. Det er for helvete. Fucking snoobs. Jeg er igjen. Lord have mercy for en rekkel. Sånn som jeg digg, sånn jeg drepte jo tre stykker. Det er bare Solveig Schwarz-spørsmål. Ja, da hadde han sikkert Glock, men den er... Oppå den er det ene du finner i hele rekkelen helt, og herre Jesus, ass. Har du bolteksen i det før, Jørgen? Hva har det? Ja, har det her også. Og sånn defense-greier. Nei, så bra. Ah, du fikk ut det. Vi tar ikke opp det satchelene, Katalle, har du før da? Jeg fikk ut, jeg har det. Hva sa du fikk ut? Jeg har. Ah, du har, ja. Jeg synes det er fikk ut. Åh, hjelp! Åh, Big Dick Buster! Stor bjørn! Ja, jeg drept tre stykker da. Sier vi fra da, du er krig? Jeg kom en bak meg, jeg var litt uheldig. Ikke noe pissifist. Det er bra, Torbjørn, det liker jeg høy. Ja, ja. En rapey. Han får okay. Videre borto her. Ja. Kom an! Det er bare én, tror jeg. Ok. Ja, jeg så bare én nå. Den er for i din retning, 35 meter. 30 meter. I will hunt him down. 20 meter. Sprang i huset. Jørgen, jeg har skjold. Skal jeg gå foran? Ja, han sprang igjennom, tror jeg. Han sprang igjennom. Jeg lander på Kato. Ja, han er bort! Nani! Telefonen din, ja. Til togene, sikkert. Han er bort. Han er 50 meter langt unna. Vi kan være til å sikre det. Ok, vi har... Oi. Tok du den? Nei. Ja, Donald, han er inne her. Men du er jo en fyr på gata, skyt. Det er jo liksom stakket inn, eller?
Jeg tok han ene fyren her. Det var bare han eller? Han var dåna da, så jeg vet ikke helt. Det må være flere enn plass. Det er artig å hunte dem. De er som kakkelakka som springer. Du er ferdig med sånn ping-ping her, vet du ikke, Kenneth? Jeg har en her nå, da. Eller har du det? Ja, jeg har en. Jeg tenker liksom, det er bedre hvis vi, det er fire mann, så hvis to av oss er ferdig med dem hele tiden. Ja, det er sant, ja. Det er sant. Jeg har noe. Så kan igjen, da. Torbjørn og Kato ta seg som granatkast. Kjøp oss lovlåt, da. Ja. Ja, da. Vi pengte, ja. Ja. Det blir bra. Det er en Torbjørn, da. Vi har en gjerne, ja. Nei. Kasse rett bak oss. Ja, rett bak oss her nå. Med Kato skal vi bare ta den der, eller? Ja, ja. Ja. Munje, munje, mykje, munje. Hva kjøpte du, Kato? Jeg kjøpte det, ja. Ok. Jeg har kjøpt det. Wow. Okay, okay, boys. Boys, boys, boys. Hmm? Hmm? Jeg er bare som tester to våpen, jeg. Okay. Hvordan våpen? Oh. Det er ikke her, da. Og du tok våpen her, da. En bil. Hvorfor bytte du egentlig våpenet? Ja, ville du ha det? Nei, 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 bare det her er jo mye tidlig. Pulsa, Torbjørn, pulsa. Synes du det? Ja, pluss at det har 50 skudd istedenfor 30. Ja, er det også, er lenge igjen til det skulle til. Hei, skjønner du Lodotroppen rett opp med seg? Da kan vi ta opp den her, Kenneth. Kenneth, ta opp den istedenfor. Ja, istedenfor, for de begge to. Åja, ja, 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 ja. Og så tar de av sikte med en gang. Aim, og så tar de av sikte. Jævlig som skyt. Nei, det var der, ja. Det hele sikt, tenker jeg. Ja. For da blir det egentlig close combat, sånn her. Du har jo hans. Faen, skal vi gå til Lodda på prøve å... Ja, jeg er på vei. Jeg skal ha grøven din. Det her virker ganske tidlig. Nei, det var ikke lett. Er det folk at det er Lodda på, eller? Og når vi så... Ja, husk på gassen da, om ett minutt. Det blir en Lodda, ta altså. Sikkert. Faen, altså, vi har brukt så mye penger på låda. Her er en ekstra... Hvis det er vekk. Inni en badrømmer, hvis den trenger flere. Mr. Bøkdøk Buster. Turbjørn, skal ikke ha siste låda til nå? Wow. Det var folk i din retning, var ikke det? Hvor er han? Nei, om det var det. Jeg vet ikke skjøpt. Ok, vi må begynne å røre på oss da. Ja, vi kan begynne å røre på oss. Nei! Se at gassen dreper oss nå. Det er veldig langt, siden den... Nei da, det er ikke. Nei da, det er ikke så langt. For å komme oss til... Der.
Skal vi gå der, eller skal vi gå litt ut på jordet, tenkte jeg, så her ish, og bortover. Nei, bare kom oss frem levende. Ja, vi er snart frem her nå, så sånn ser det ikke farlig. Nei, svart. Oi. Det var skudd så flengt. Få hvor høyt jeg hører dere. Jeg får si at jeg hører en Kato bedre enn en kritiser av hans. Hva? Hvor skal vi gå videre enn da? Jeg lurer på egentlig. RPK. Enn om vi går bortover her da? Der er det markert, ja. Ja. Ja, vi kan gjøre det. Oppover der lang side har vi liksom, det er bare en side pass på, men spørsmålet er åpent. Ja, vi kan gjøre det. Ja, vi gjorde det. Jeg er Torbjørn, Kato, vi var oppi der. Det var litt artig. Helt til vi kom til en plass der vi ble med inne. Det var fint. Ja, det var der så. Nede på Harpidsensoren. Det er jo så åpent her, vet du. Hva er det å gjemme seg bak? Ser du noe borte igjen? Ja. Se opp til noe annet oppi. Bato er ganske langt inn, ja. Ingenting som pinger på radaren min, da. Du lerte? Kato. Og klart er du lang pokkers borti her. Ja, men skal jeg bare chille litt her, litt av gassen. Det er godt. Enemy UAV. Skulle hatt oss en UAV via. Skulle vi. Ser du noe lenge borte her, Kato? Aha, var så dårlig sikt her. Skulle du så testskyte den, jeg bare får se hvordan det er. Vi kommer flere bak også. Ja, det var det. Vi står veldig samlet akkurat nå. Og så bare... Nei... Skyter han mot pokkeren, eller hva? Nei, ingen som har skutt. Ingen som har skutt mot oss, ingen. Jeg får liksom ikke klar over, tenkte jeg å si. Det er sykt. Hva skjer det litt her? Ja, nå blir det et helvetes plass opp her, hvis vi møter. Ja. Vi må ikke stoppe der vi stoppet sist gang, Kato. Det var litt ekkelt plass til. Jeg husker ikke hvor vi stoppet den. Ja, det var ikke han som var. Jeg heter Torbjørn og... Ja, og Jørgen tror jeg han så. Det var der, ja. Altså, jeg mener Kato var med oss. Det var den dagen de begynte å spille med oss. Det var liksom fullt med action rundt da. Jeg tror det var her en plass vi stod. Jeg tror det var her vi stod. Ja, faen i bunker. Det var her vi stod, og Kato stod bak treet her. Husker du ikke at vi stod her? Nei, jeg tror det var lenge bak. Jeg husker at du stod bak treet, jeg var...
duste trær. Bruk dere beeperen hvis noen har det borte å gjøre nå. Det er sikkert ingen av dem. Nei, ingenting på... Ja, bruker jeg vers. Nei, jeg er aktiv på... Men det er noen som har sniper her nå, eller? Ja, sniper. Ok, Jørgen har det. The best sniper in the world. Vi må prøve å komme også på toppen der, jeg tror det blir... Vi kommer til å møte en lag, ja, det er så tydelig. Ja, det er det som bare plaffer oss med, ja. Her er det fint å stå, tror jeg. Det er kanskje ikke. Jeg lurer på om vi prøver å komme oss dit, tror jeg. Hvis vi får Haugen her, tror jeg vi går bra. Og hjelp, hjelp. Jesus! Mm? Ja, vi må stå her, tror jeg. Her har vi en veldig fin sånn plass, hvis det sikkert kommer inn, så vi som har konge. Hæ? Hvor? Ja. Vi tar den da. Måste få kne her, da. Kan du han... Ja, jeg tror det. Ja, han er død. Han er død. Han er død. Ja. Det var bare en, vet du. En til han sprang bak her nå. Han står og titter på hjørnet der. Ja, det er en inni her også, ja. To stykker inni her. Jeg ser sikkert å springe opp på toppen her. Så hold øye med... Kjenner han bak der også, gjør det. Fikk han da, hvis du skjønner han. Det kommer på fort en bensinstasjon sånn der, da. De kommer bak der, kommer springende, men de kommer med gassen, da. Der, folk. Faen, jeg ser skuddet. Er Katen sin skudd? Der, ja. Der tok jeg. Dona. Gassen da, folket. Det var en stor feil. Tre stykker bak din der nå. Tre stykker. Fatt. For røde her. Jeg knokket igjen den, men den er resta igjen. Ok, kom oss videre. Å, det blir skutt. Borti her! Borti her! Ja, bak tre. Han donna. Han har blod ansiktet, jeg sier. Hvis han var lenger. Ja, han var... Nei! Han får stoppet lenger opp til venstre, oppi der. Ja. Det er noen folk å komme her. Det er to som springer. Tre som spring. Legg deg. Så. De er oppe på toppen, oppe på fjelltoppen her. Ja. Usch! Daven! Du har ikke mer skudd igjen til slutt. Ja, samme her. Jeg har bare 100 skudd igjen, da. Du kommer sikkert til høyre for også. Her er gassmaske. Pass på bak oss her nå. Jeg holder meg litt tilbake. Men har de self-rest? Det lurer jeg på her. Men Kato fikk navn på dem, så jeg lurer på hvem du var da. Det er bra, Kato. Meget bra. Hva synes du om grøven nå? Det var Akon som ville magien her nå. Var Akon? Ah, nice. Ja, hvis du får den. Men Kenneth, du har ikke AR. Hæ? Har du... Du har ikke assault rifle, så du kan sikkert gi bort noen skudd. Ja. Er det AR på LMG nå? Nei, LMG er AR, ja. Ja, okay, okay, det har jeg. Hvor mye skudd har du, Torbjørn? Folk ned der. Og vi må komme oss ut. Bare komme oss rett opp her nå. Det skal være to døde her, ikke da? Contact.
Men det er ingen, det er ingen. Det er ingen over der nå. Vi må se på kartet her nå, hvordan vi ligger. Jeg er på flyplassen. Her, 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 her. Ned her. Her da. Den synger på åpen. Ja, den er fattet. Den er kommet av. Faller flere ned, fucken. De er tre stykker, ikke? Gassen, gassen. Nei, det var ikke noe team ja. Eliminated. Kommer snart her nå, så er det litt sånn evig stage. Jeg er nærmere, tror du? Nei, kom, ikke da. Bak den stolpen her. Svarte. Ja, fuck henne. Flere enn i det, de er på, bare la dem ta ut hverandre. Torbjørn, her har du AR-skudd. Og plata hvis du trenger, her maxa hvis noen trenger ekstra plata. AR-skudd oppe her. Jeg har max, jeg kan ikke ta med meg. Ok, ok. Men tingene, hvor langt... Vær forsiktig. Det er her, er den. Jeg springer, ja. Kom her, jeg springer over til noen gata. Det var ikke stedet sånn her. Gå, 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 gå. Det er en bil. Det er en bil. Gjør det faen. Ok, den kjører vekk. Kjører mot loadouten. Ja, nå har vi det kongerplassen til betrekning her. Ja, nå har plassen lenger bort til Jensen bak. Ikke jeg, da. Greier. Han passer bare litt sånn bak oss her, tror jeg. Ja. Ikke noen snipe også. Ja, det er akkurat det. Legg meg litt ned nå. La oss bare chille litt, tror jeg. Jeg er 22 stykker igjen. Jeg er ikke så langt opp i lufta. Du ser mot meg stikk jævlig langt ut. Ja, ja, ja. Ja, ja, du må bare gå lenger bak. Sånn, ja, nå stikker de opp. Faen, de gjør. Opp til oss på hver med sirkel, favorittet. Ja, men vi er nære, så vi kan stå her og ta folk med sånn spring. Jeg prøver først å gå bak, ja. Vi har ledgen her, vi kan stå på. Så lenge ikke var andre å komme opp her nå. Masse folk ned her, bak her. Jeg kjente å komme opp bak oss, jeg kjente opp bak oss. Ja, vi. Kom her, Sara. Vi er nødt til å ta ham. Nei! Wow, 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 en hit opp. Den gangen. Takk granaten jeg tenner på. Jeg tatt meg granaten. Jeg traff en straffet med granat igjen, liksom. Åh, snarfer, snarfer, snarfer. Hvis vi gjør det, så holder jeg dem. Åh, han er opp rett bak oss. Veldig mye. Åh, du kan den. Superl, kom til å snu av deg rett bak. Superl, kom rett bak. Den er superl med kato. Jobba, gutta! Åh, oh, kjemme til, kjemme til, kjemme til! Armor! Da tok jeg, downa han. Han er downa. Bra, Kenneth, du er for meg en gud. Elsker jeg. Åh, faen! Åh, Marshall. Jeg tok til venstre, han kikket på meg. Jeg dånet andre begge, så han er en dånet bak her. Hvem er så linje? Kom ned til meg. Inni han dånet. En Marshall. En av den nyeste. Hiver jeg flant, ok. Faen, jeg får ikke å komme opp her. Datte det? Men jeg holder den der da. Vi er tre... Det er en Marshall der. Ja, ja, bare la han der, ja. Jeg er sikker på
Jeg prøver å snike meg oppover, jeg kanskje kan komme bak igjen. Gjør det, gjør det, gjør det. Noen som skiter på kjøl. Der ble tatt. Danna igjen. Den blir tatt fra noen i bakken her. Der. Jeg har tatt ned i bakken. Var du her? Ha. Jeg er nedenfor dere. En plass. Dere er veldig tynne. Bare legg den igjen. Bare legg den. Bare gå opp og gille. I lemnighet, jeg tror jeg fyrer bort der. Med stein. Bra. Bare gjem dere. Bare hold dere gjemt litt. Det tre lag. Det er litt sånn. Hopp ned til kato, kanskje? Det er en fremme mann. Akkurat litt høyre, da. Den er bra. Det er to... Bakken kan du! Den kommer opp fra bakken her, da. En igjen. Bra. Nei, nei, nei! Ja! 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 Yes! Fy faen! Yes! Det der var bra! Det der var bra! Oi, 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 oi! Fy faen, det var jævla godt! Hva synes du nå, da? Det var litt annerledes. Ja, det der var dritbra. Det der var dritbra. Det var bare fatos i leir på slutten her. Ja. Ja, ja, ja. Fatos, hvis du tok to stykker på slutten her, da, så jævlig, da. Nei, det er vi alle sammen. Oi, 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 oi. Ja, han tok tre på slutten, han tok han som tok deg. Og så kom det en med skjold, så tok han, og så kom det en med deg. Fy faen, da er det mye kills. Åh. Ja, se hva du får nå. Ikke gå ut da. Åh, hva skal du ikke fikk da? Se hva du får nå. Åh, det gikk jo. Så jeg kjenner hjertet dunker skikkelig. Åh, og hendene selv er så sykt. Ja, det er standard der. Ja, bra, Kato.